Ja, nå må dere heise flagget i Asker. Alle rundt her, Halvard Hanevold, blir verdensmester. Har sølv fra før i dette mesterskapet og tar nå det gjeveste metallet, nemlig gull. Og det skal spilles Ja, vi elsker senere i dag i Hamtimansisk. Gratulerer med dagen, Halvard. I mål der. Hei, hei. Endelig satsen der.